Det er jo en som er borte. Men minnen og musikken er jo der. Mm. Artist Jenny Jensen er blant årets håpefulle deltakere i Skal vi danse på TV 2. Hun forteller til seoghør.no at hun minnes venninnen Liv Marit Vedvik, som brått gikk bort i mai 2015. Liv Marit var nemlig selv med i Skal vi danse i 2007. Altså, og det er det som er livet. Altså, man vet ikke hva morgendagen bringer, man vet ikke hva dagen bringer. Så det er bare så utrolig trist. Og Liv Marit var jo også med på Skal vi danse, og hun gjorde det jo veldig, veldig bra. Så jeg skal gjøre mitt ytterste for å komme like langt, og kanskje enda lenger. Altså. Ja, nei, det... Selv om Jenny Jensen gleder seg til å gi alt på parketten sammen med Glenn-Jørgen Sandaker, synes hun det er vondt å tenke på det som skjedde for ett år siden. Venninnen og kollegaen Liv Marit omkom i en drukningsulykke, bare 45 år gammel. Ja, nei, det var bare helt, helt forferdelig. Jeg var i Nord-Norge når jeg fikk vite det, og det... Altså, det er bare det som ikke skal skje, det skjer. Så det er jo en sånn solstråle som ble borte, og... Sorgen og savnet er der, men Jenny Jensen er tydelig på at hun har mange gode minner om Liv Marit Vedvik. Altså, hun hadde jo en herlig latter. Hun hadde jo en herlig latter og et fantastisk smil. Hun var jo en jente som levde, og som levde intenst, og som var veldig til stede. Og det er klart, det er en blomst som er plukket. Og sånn er det jo. De beste blomstrene blir plukket først.